hallo folkens, bare sånn veldig fort før vi starter, så vil jeg bare informere om at jeg streamer på Twitch i understrek Vanix. Så hvis dere gjerne vil slenge på en follow der, så hadde det vært veldig nice. Og så om dere bare kunne følt meg på YouTube, kanskje? Slenge på en like eller sånn, hadde vært jævlig fett. I dag skal vi spille med Protect sitt Lord Haukeland, og det blir jo veldig kult. Så stay tuned, bye! Og ja. Skal vi se, hei. Mew! Ja, men da synes jeg at du med en gang skal gå på Bay, og så skal du kjøpe 4 strong flashlights. Fucking hell! Shut your fucking mouth! Scrooge me cock, man! Hey, oi! Hey, oi! Yeah! You're in for a fucking blowjob. Da går jeg på amatør, fordi jeg tar tørre etter. Ja, for det amatør porn som er bare... Tom Morello? Er det deg? Fuck, men... Sign. Vi rakk ikke å sette ned kamera engang. Steffen er ikke for noen ting det skal han ha. Steffen er en kuk. Hva var det? Jeg har 5 dl med supp i bosen min. Nei! Hallo? Do you want me to give you some good dick? Åh, det er det! Det er jente! Åh, fy faen, jeg skal hatt det! Yo, bitch! Show your fucking face! Åh, jeg ser det, jeg ser det. Det er klart. Det er en dør oppe. Ja, jeg skal hente kamera, for det er dyrt. Fuck me i rasselast. Harsko, harsko, harsko. Faen. Mm. Jeg er klar. Men nå skal jeg egentlig databrus. Heter den faktisk databrus? Nei. På ekte, den en av de beste videoene, eller klippene du har, videoene, er seriøs. Når du er sånn, vi må løpe, vi må løpe, vi må løpe. Og så møter vi henne i trappa. Det er altså... Åh, oh, der, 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 der! Åh, oh, hør jeg! Fikk du bildet? Follow. Ok, kjære elever, i dag er det engelsk. Nils! Nå, sitt! Nå har jeg null toleranse for deg, etter at Moli ville ikke gi meg double rimjog guacuac 3000 i går. Nå, Lord. Ok, kanskje... Ja, Nils! Mamma hadde akkurat vært tannlegen, det var derfor den ikke... Da skal vi gjerne introdusere en ny person til klasserommet vårt. Vent litt, Nils, vent litt. Bare ta ordet, du. Hold kjeft, det er jeg som prater. Oi. I dag skal vi lave et helvete for spøkelsene. Nils, hold kjeft. I dag er vi på jakt. I dag skal vi tre, eller vi to også han blir med, og lage en spøkelsefrikasse. Spøkemasala. Ja. Nå ringer du også. Vent litt, jeg går og tar den. Ja, Nils. Er ikke det han feite kokken fra TV? Jeg er faen ikke kokken din! Jeg er faen ikke fett! Jeg er faen ikke TV-en din. Oi. Ok, let's go. Let's ask it some questions. Yeah, man. Are you here? Shut your fucking mouth, I'm trying to talk to the white about. Oh, shut your fucking mouth, it's moving! Kitt? Ah, clustered! Classroom. Noen drev og synger. Gjør du. Faen. Is this the new house? Yes, come in, have a look, man. Thank you. Yes. Would you like some cock? Jeg tror jeg må ta en liten pause og sjekke buksa mi etterpå. Sånn helt seriøst. Trykk. Jeg skjønner ikke hvordan du fikk å ta meg, for jeg er helt stille, flyttet ikke på meg, holdt helt kjeft. Jeg hørte et tastør i fake av baken, da. Ja, det er laget lyd, så jeg tror nok det var det. Faen, hørte meg. Det er dritskummelt, altså. Hahaha! Skratter du? Forlorer du? Skratter du? Jeg er glad i databrus! Han er rett over deg, Steffen. Åh, jeg ser det, what the fuck? Hun gikk rett mot deg, Erik. Åh! Ja. Nei! Jeg tror jeg går inn og tar bilder til deg, for da får du ikke penger. Er det noen? Se, nå døren. Steffen kaller det døren. Ja. Bare vent og se. Oi, der er det! Kom igjen, Steffen! Ut! Han er så død! Steffen! Han er død. Nei! Helvete! Max, Mikkel og Leonora. Han putter tissen i, jeg ser på hora. Jesus Christ. Can you talk to us? I want to talk to you about your car's insurance. Nå setter meg Mr. Manly Man. Hey, skal jeg få at mikrofonen er blitt bitch? Nei, han ligger her. Du får kaste han. Jeg vil kaste han og fløy. Skal du ha en papirpose oppe sted? Nei.
NF2? Nope. Er det 2% for å komme oss på riktig den der, få den der get... Det er helt kjeften din, det er du som er høyest sanity, jeg går inn alene den da. You bitch. Det er du som må trekke ned litt, ja, så lykke til. Kan du stå i døra og passe på? Ok, jeg skal bli med deg inne. Fitte! Cock and balls. Balls and cock. New cinemas near you. Cock and balls. Where are you? Spirit box. Den mottatt og klemt opp i rumpa. Oi. Det interessant. Det optional. Optional. Det bare sånn. Hellstrøm impregnate. Oh, fucker hell. It's a Karen. It's a Karen, what? It's free real estate. Det gratis eiendomsmegling. Truls, kom deg ned på fyret. Vi har dårlig tid. Det er poppet en hel pakke med Viagra. Vi må fort oss litt. Benneren forsvinner jo fortere enn... Ja. Fortere enn smult i varm paia-panne. Nei, det heter en paia-panne. Ja, det er det jeg sier, paia-panne. Å, fy faen. Dette er ikke en paia-panne. Det er en paia-panne. Er du? Du kan downloade mer internett, ikke sant? Ja, bare gå på freeinternet.com. Hello, sir. Are you the mister that bought download for graphic? No, just download teamviewer.com.uk. Oi, madam, cut your fucking mouth. Technical default. Cooties? Yes, we game noob, you're naughty. You're teasing me. You're teasing me, you're naughty. You're not... Har ingenting. Skal vi... Hvordan kan du være level 97 og være blakk? Jeg bare spør. Nemdere Perry! Shit-kaminatoren, helt siden jeg var en liten gutt. Åh, fy faen! What's that in your step, punk pro? Faen, er det en slutt? Hei, hei, hei! Hva er det her for noe? Oi. Hva er det her? Jeg tar sammen litt grann da. Gjør det. Dei. Nei, du må... Dei. Oi. Hallo? Jeg skal bare ta med UV-lykta her. I gave you everything I have. For this rat! Are you in this... Jeg har et spørsmål. Ja. Jeg har et spørsmål. Ok. Hva i helvete er vitsen med den crucifixen? Du må sette ned på bakken! Oh!